Jeg er liten, vet du. Den kommer, okay. Kommer ikke herfra. Vi kjenner den, men vi kjenner den dyrt. Hulje! Feil å kalle dere røkla, vet du, for det egentlig dere som heltene. Dere kommer til å få dårlig forhold. Men jeg håper dere får en fantastisk fin tur allikevel. Jeg har vært igjennom løypa, og det absolutt brukbare forhold og mulig å sikre i all hovedsak hele løypa. Mulig 6. Vær så god og god tur. Var det den siste? Det er ikke flere nå. Nå kommer biltoget. Så kan du høre. Det er Olav, og det er Tone. Ja, det skal de, ja. Oi, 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 oi.
men jeg holder på. Kom igjen. Jeg holder på bortsett, ja, det går bra det. Heng. Heia. Og trimgruppen. Fra den mindre. Henge. Her kommer det noen der, for nå kommer det større. Her kommer det alle. Thank you.
I'm already. Kom igjen, Mats! Opp på sykkelen nå, opp på sykkelen! Kom igjen! Kom igjen, Ole! Heia, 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 heia! Bra jobba! Det går fin, ja. Det peiling at jeg har en noenlunde inni ja, her. Ja, ja. Det stiller seg automatisk, eller nei? Nei da, nei. Men jeg kan zoome inn og få det nærmere. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, nå! Bra jobba! Kjenner jeg øynene? Ja, det er det som Den var litt nattgen serende, tror jeg. Ja, ja. Det gikk usikker. Var det kjent? Oh,
mål! Ja. Kom igjen, Stefan! Siste bakke nå! Linje! Linje! Kom igjen, Stefan! Der kommer Leif Kåre. Heia Leif Kåre! Heia Leif Kåre! Heia Leif Kåre! Heia Leif Kåre! Heia, heia Leif Kåre! Heia, heng i, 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 heng i. Hvilke nummer han har kunnet sunge av det, vel? Nei. Jeg tok han igjen nå. Det var han er jo senere, han. Ja da, han er det. Han er senere når det får jeg han, altså. Ups. Heia, Stine. Opp på sykkelen. Oi, oi, oi. Unnarsluntring her. Oi, oi, oi. Stakkars. Ja. Det er en streng. Veldig fin fart opp der.
Jeg vet ikke om det var. Jeg kjenner ikke. Det var vanskelig, for jeg har Jimmys høy. Nei, men jeg tenker ikke på det. Ja, det har vært litt bløtt i år også. Det skjønner jeg jo. Jeg har jo bil borti her, ja, men det er like langt litt som det er. Jeg må henge på litt. Ja, ha det. Nesten vondt av dem, ja. Ja, det får det, vet du. Ja, fikk jo sykkelen på. Uffa meg. Ja. Litt av en tøff målgang. Ja, veldig tøff, synes jeg. Oi, var så helt med gire. Åh, forsiktig! Jeg har ikke det, du. Nei, han skal få seg rommet.
I hvert fall. Nei. Jeg mener han har rødt. Det har blitt litt...